President, fra Høyres side så har vi stor forståelse for flere av forslagene og intensjonen i representantforslaget. Vi er imidlertid litt bekymret for at noen av forslagene vil bidra til økt detaljstyring og byråkratisering av kommunal sektor. Og det regner vi faktisk med at det ønsker heller ikke forslagsstillerne. Det er jo heller ikke så lenge siden vi behandlet en sak om dette her i salen, nemlig lov om kommunale vass- og avløpsanlegg. Og jeg vil nøye meg med å vise til Høyres merknader i forbindelse med behandlingen av den saken. Men et forhold vil jeg ta opp, president. Denne sektoren er jo litt spesiell innenfor kommunal sektor. Fordi VA-sektoren skiller seg fra andre kritiske infrastruktursektorene, fordi myndighetsansvaret og lovreguleringen er fordelt på en rekke departementer, blant annet KRD, Miljøvern, Helse og Omsorg, Landbruk, Olje og Energi og Justisdepartementet. Ingen av departementene har imidlertid et helhetlig eller koordinerende sektoransvar, og som følge av myndighetsorganiseringen er bransjen underlagt et ganske fragmentert lov- og forskriftsverk. Derfor mener vi i Høyre at det er behov for en helhetlig sektorlov i tråd med de faglige føringene som lå i den offentlige utredningen fra 2006. Og da kunne jeg tenkt meg, president, jeg ser at statsråden ikke har tegnet seg, men utfordrer han litt på om det er på gang et slikt arbeid om en slik sektorlov.